Jeg har sett fram til dette. Jeg håper vi kan få en interessant samtale om temaet. Jeg skal si her først litt om hvordan jeg har tenkt å legge dette opp. Rettferdiggjørelseslæren er jo et viktig utgangspunkt for den lutherske reformasjonen og for reformasjonen i det hele tatt. Og det er jo veldig få protestanter som vil være uenig i en påstand om at vi rettferdiggjøres av nåde for Kristi skyld, og at det er et sentralt poeng i frelsesforståelsen. Det tror jeg er nokså ukontroversielt. Likevel så utviklet det seg jo etter hvert en viss indre protestantisk uenighet om rettferdiggjørelseslæren. Og en kan vel si at det etter hvert kom til å dreie seg om først og fremst om to punkt. Det ene er at vi fikk etter hvert det som gjerne omtales som kalvinsk dobbel predestinasjonslære. Altså den tanke at Gud fra evighet, før syndefallet, valgte ut hvilke mennesker som skulle frelses, og hvilke som skulle gå fortapt, og så vise Gud sin makt ved at han kan gjennomføre denne planen. Det skapte en motreaksjon i form av det vi gjerne omtaler som arminiansk viljefrihetslære, som mente at menneskets involvering i frelsestilregnelsen ikke var framstilt på en riktig måte i den kalvinske dobbelte predestinasjonslære. Og begge disse problemstillingene er blitt tatt opp i nyere indreprotestantiske dialoger om rettferdiggjørelseslæren, så derfor så skal jeg si litt om det. Likevel så må det vel være rett å si at det var motsetningen mellom den lutherske reformbevegelse og den romersk-katolske kirke når det gjaldt rettferdiggjørelseslæren, som virkelig var det avgjørende punkt når det gjaldt å skape den kirkesplittelsen som ble et resultat av konfliktene på 1500-tallet. Konsilet i Trient, som fant sted i Nord-Italia fra 1545 til 1563, det vedtok mange ting. Men blant de ting som der ble vedtatt, og som er vesentlig i den sammenheng som vi holder oss ved i kveld, var fordømmelsen av den lutherske rettferdiggjørelseslæren. Det er da primært de to tingene jeg skal si noe om i det jeg skal si noe om nå. Altså den nyere økumeniske dialog som vi har hatt de siste 10 år. Med henblikk på rettferdiggjørelseslæren, både når det gjelder den indre protestantiske dialogen, og når det gjelder forholdet mellom den lutherske og den romersk-katolske kirke. Den tredje problemstilling som det kunne ha vært interessant å gå inn på, nemlig dialogen mellom lutheranere og ortodokse. Men i forberedelsen til dette så antok jeg at det ville sprenge tidsrammen, både for mitt foredrag og for samtalen etterpå, hvis jeg skal ta med det, så det har jeg latt ligge. Først litt altså om den indre protestantiske økumeniske dialog om rettferdiggjørelseslæren. Det første en legger merke til hvis en tar for seg en knippe økumeniske dialogdokumenter og forsøker å lete etter diskusjoner om rettferdiggjørelseslæren, er at det finner en stort sett ikke. Vi kan lese gjennom ganske mye, f.eks. alle vesentlige dokumenter fra Lausanne-bevegelsen helt fram til Soul Statement, som kom tidligere i høst. Og rettferdiggjørelseslæren tematiseres ikke. Altså, det sies noe om at vi er frelst av nåde for Jesus skyld, men en går ikke inn på de potensielt kontroversielle problemstillingene der.
Og det samme kan en for så vidt også si om viktige dokumenter fra den økumeniske bevegelse, som f.eks. Lima-dokumentet om dåp, nattverd og embete fra 1982, eller Kirken på vei mot en felles visjon, som er et viktig KV-dokument fra nyere tid. Skal vi til protestantiske dialogdokumenter som faktisk har noe å si om rettferdiggjørelseslæren, så må vi gå til noen bilaterale dialogdokumenter som faktisk tematiserer dette. Og her skal jeg se på to slike. Det gjelder for det første Leuenberg-konkordien fra 1973, som tar opp forholdet mellom lutheranere og reformerte. Og der går en uttrykkelig inn på problemstillinger knyttet til rettferdiggjørelseslæren, fordi en må jo forholde seg til den kalvinske, presbyterianske tradisjonen om den dobbelte predestinasjon. Og så har vi Kirken, nådens samfunn, som er det i utgangspunktet grunnleggende dialogdokument når det gjelder forholdet mellom lutheranere og metodister, og som også har nedslag i norsk og skandinavisk dialog mellom lutheranere og metodister. Men dette dokumentet fra 1984 er i utgangspunktet internasjonalt. Så primært disse to dokumentene og disse to dialogprosessene skal jeg si noe om når det gjelder den indreprotestantiske dialog. Og så skal jeg gå videre og se litt på forholdet mellom lutherske og romersk-katolske etterpå. Leuenberg-konkordien, den ble til i 1973 og ble utarbeidet gjennom drøftelser mellom lutherske, reformerte og unerte, altså felles luthersk-reformerte kirker i Europa. Og denne konkordien ligger til grunn for det såkalte CPCE-fellesskapet, altså Community of Protestant Churches in Europe, som er et viktig og forholdsvis livskraftig dialogorgan. Dette er et ganske ambisiøst dokument, fordi det påstår at det foreligger fellesskap om ord og sakrament mellom de undertegnende kirker. Denne Leuenberg-konkordien ble i Norge lenge liggende, dels fordi den ble oppfattet som kontroversiell, dels fordi den ble oppfattet som uaktuell, fordi det er jo egentlig ikke så mange reformerte kirker og menigheter i Norge å drive økumenisk dialog i forhold til. Men en sluttet seg nå til den. Kirkemøtet vedtok dette i 1999. Under veldig lite debatt, fordi da var en allerede begynt å diskutere homofili, og det er liksom Leuenberg-konkordien seilte gjennom i le av en diskusjon som de fleste var mye mer opptatt av. Den danske folkekirke har også sluttet seg til Leuenberg. Det som sies om rettferdiggjørelsen i Leuenberg-konkordien er ganske interessant. Og det er på en måte ganske ambisiøst når en leser det på bakgrunn av den tradisjonelle kontrovers mellom lutheranere og reformerte her. Det er ånden som ved ordet kaller til omvendelse, og den som setter sin lit til evangeliet, er for Kristi skyld rettferdiggjort for Gud. Tanken om den tradisjonelle kalvinske lære om en supralapsarisk dobbelt predestinasjon, den er i realiteten avvist i dette dokumentet. For her sies det helt uttrykkelig at Skriftens Kristusvitnesbyrd forbyr oss å anta at Gud fra evighet har besluttet en definitiv forkastelse av visse personer eller av et folk. Det må vi si at her er det faktisk et reelt framskritt i dialogen. Kirken har reelt sett kommet nærmere hverandre.
Og dokumentet ligger innholdsmessig, vil jeg si, nokså nær det som sies både om rettferdiggjørelsen og nådemidlene i Confessio Augustana artikkel 4 og 5. Så etter min oppfatning så dokumenterer Leuenberg-konkordien rett og slett en reell enighet på det punktet. Det kan være andre sider ved Leuenberg-konkordien, ikke minst nattverds- og sakramentlæren, som kan være mer kontroversielle, og som kanskje er noe av grunnen til at den har vært oppfattet som kontroversiell i noen lutherske sammenhenger, men det faller utenfor rammen av det jeg har tenkt å si noe om i kveld. Så når det gjelder rettferdiggjørelseslæren, så er min vurdering at Leuenberg-konkordien rett og slett dokumenterer en reell vekst i felles forståelse mellom de to kirker eller kirketradisjoner som her uttaler seg. Så er det Kirken Nådens Samfunn, som altså er et dialogdokument som kommer fra en luthersk metodistisk samtalegruppe. Det er i utgangspunktet et dokument fra 1984. Også her er utgangspunktet enighet om at rettferdiggjørelse er Guds verk i Kristus og skjer ved troen alene. Samtidig så tar jo dette dokumentet uttrykkelig opp til behandling den metodistiske lære om gratia preveniens, eller den forutgående nåde. Altså, tanken her er at Gud gir sine foreløpige nådetegn, som setter mennesket i stand til å involvere seg i prosessen mot rettferdiggjørelse. Så det er en annen interesse her for rettferdiggjørelsen som prosess enn det en er vant med i luthersk sammenheng. Så går dette dokumentet videre når det skal avklare forholdet mellom lutheranere og metodister når det gjelder disse ting, ved at det i stor grad simpelthen setter ulike oppfatninger ved siden av hverandre. Altså, en sier at i den metodistiske tradisjonen så legger en vekt på denne tanken om forutgående nåde og rettferdiggjørelsen som prosess, og det påvirker også helliggjørelsesforståelsen, hvor tanken om simul justus et peccator står mye sterkere i den lutherske tradisjonen enn i den metodistiske. Mens en i metodismen holder muligheten i større grad åpen for en realisering av fullkommen kjærlighet i dette liv. Likevel så ledet dette til avtaler om fullt sakramentalt fellesskap i Norge og Sverige. I Norge gjennom det dokumentet som kalles for Nådens fellesskap fra 1994, som ligger til grunn for det forholdsvis omfattende fellesskap mellom lutheranere og metodister som vi har i Norge. Ikke alle var veldig fornøyd med denne måten å gjøre det på. En av de som deltok i den opprinnelige dialogprosessen, altså den som ledet til Kirkens Nådens Samfunn fra 1984, var Lars Østenord fra MF, som dissenterte når det gjaldt konklusjonen om at en kunne anbefale fullt sakramentalt fellesskap mellom lutheranere og metodister. Han mente han ikke hadde nådd tilstrekkelig enighet, blant annet i det som angår rettferdiggjørelseslæren, til å kunne anbefale det. Likevel så gjorde en det, og både i Norge og Sverige, og noe tilsvarende fikk en i Tyskland og USA også, så fikk en avtaler om fullt sakramentalt fellesskap mellom lutheranere og metodister på grunnlag av det som var lagt fram i Kirken Nådens Samfunn. I Nådens Fellesskap, som resipere og implementere dette i den norske konteksten, så gikk en ikke videre inn på drøftelser av rettferdiggjørelseslæren. Det står nokså ukommentert i dette dokumentet. Og de problemstillingene som i noen grad ligger uløste etter
etter Kirken Nådens Samfunn, og som la seg østenord, og etter min mening for så vidt med rette påpekte. De har en på en måte bare latt bli liggende, og så har en på en måte gått på tvers over dette og sagt at her foreligger det fullt sakramentalt fellesskap. Og det er jo da situasjonen i dag i forholdet mellom Den norske kirke og Metodistkirken. Og vi har tilsvarende avtaler i andre land. Det var det jeg hadde tenkt å si om forholdet mellom når det gjelder den indre protestantiske dialog om rettferdiggjørelseslæren. Som sagt, ikke så veldig mange dokumenter som eksplisitt går inn på dette, men vi har to. Og de er nokså ulike, som sagt, ved at Leuenberg-konkordien faktisk påstår med en viss rett at her har det funnet sted en avklaring som gjør at her kan vi si de samme ting. Mens dialogen med metodistene vel ikke i samme grad dokumentere en avklaring, men si at det foreligger enhet likevel. Så har en diskutert spørsmålet om det har kommet opp i noen samtaler iblant. Kan det som sies om rettferdiggjørelseslæren i Leuenberg-konkordien, kan det egentlig forenes med den mye mer åpne og uavklarte holdning til en del av de sentrale spørsmålene i rettferdiggjørelseslæren som vi har i Kirken Nådens Samfunn? Ikke alle er uten videre villig til å svare ja på det spørsmålet, men det er den type spørsmål som vanligvis ikke en går så veldig grundig inn på når det kommer til godkjennelse av slike dokumenter i kirkemøtet og lignende organer. Så skal jeg si noe mer om den luthersk-katolske dialogen, som på mange måter er den mest interessante problemstillingen her. Fordi det var jo bruddet mellom den lutherske reformbevegelsen og den romersk-katolske kirken, blant annet og ikke minst i rettferdiggjørelseslæren, som skapte reformasjonens splittelse. Og det har jo forblitt en interessant og sentral problemstilling. Nå førte jo for det første bannlysingen av Luther og etter hvert den romerske katolske kirkes uvilje mot å se på den lutherske reformbevegelse som en genuin katolsk reformbevegelse til et brudd mellom disse kirkene, og det fore og etter Ja, i hvert fall etter religionsfriheten i Augsburg i 1555, så kan man vel knapt si at det forelå reell dialog mellom disse kirkene lenger. Men den større åpenhet mot protestanter og lutheranere i den romersk-katolske kirke etter det andre Vatikankonsil, sammen med den generelle økumeniske tilnærming mellom kirkene gjennom det 20. århundret, førte jo til at dialogen ble tatt opp igjen. Og vi fikk flere interessante dialogdokumenter som mente å kunne dokumentere relativt vidtgående enighet mellom de lutherske og de romersk-katolske, ikke minst når det gjelder sakramentlæren. Så kom en jo da til at en ville videreføre denne dialogen til spørsmålet om rettferdiggjørelseslæren, fordi en mente at her kunne det kanskje være mulig å oppnå konkrete resultater. Og problemstillingen var da i utgangspunktet spørsmålet om en kunne dokumentere såpass stor grad om enighet i dette spørsmålet at det som en forsto som de gjensidige fordømmelser fra 1500-tallet ikke lenger kunne anses som gyldige.
Og dette ledet da fram til den nokså kjente felleserklæring om rettferdiggjørelseslæren, eller som den på engelsk gjerne omtales som Joint Declaration on the Doctrine of Justification, eller gjerne forkortet da JD etter Joint Declaration, som ble undertegnet høsten 1999. Veien fram til undertegningen var forholdsvis komplisert. En hadde i utgangspunktet en målsetting om at dette skulle kunne dokumenteres, altså enigheten skulle kunne dokumenteres og undertegnes i 1997. Og at dette skulle da gjøres før eller i tilknytning til Det lutherske verdensforbunds generalforsamling i Hongkong i 1997, hvor jeg for øvrig var til stede. Men dette måtte en utsette. Det kom såpass heftig kritikk fra begge sider, må jeg kunne si, mot det opprinnelige utkastet, at en måtte omarbeide det. Og en revidert uttalelse ble da lagt fram til undertegning i 1999. Dokumentet består i hovedsak, må vi vel kunne si, av tre deler. Først har vi en bibelteologisk del som gjennomgår kortfattet, men meningsfylt, noen av de sentrale tekster om rettferdiggjørelseslæren i Det nye testamentet, både hos Paulus og i noen andre steder. Det er en kortfattet framstilling, men jeg vil si den er ganske sentral og god. Til dels direkte evangelisk og oppbyggelig, og jeg har av og til sagt når jeg har gjennomgått dette dokumentet for studentene, at her har de egentlig en disposisjon til gode bibeltimer om rettferdiggjørelsen. De kan slå opp i dette dokumentet og finne viktige ting å ta fram om rettferdiggjørelsen. Så har en felles dogmatisk redegjørelse, hvor et hovedpoeng er å få fram at rettferdiggjørelseslæren har en helt sentral betydning. Nå har rettferdiggjørelseslæren etter luthersk oppfatning gjerne vært oppfattet som mer sentral og viktigere enn en har tenkt på romersk-katolsk side, hvor en mer har tenkt på rettferdiggjørelseslæren som ett lokus blant andre, mens en på luthersk side har tenkt på rettferdiggjørelseslæren som det lærepunkt som kirken står og faller med, og som gjennomlyst av kristologi og det helt sentrale elementet i troen. Felleserklæringen går relativt langt i, vil jeg si, å bekrefte en luthersk tilnærming på dette punktet, og si at rettferdiggjørelseslæren faktisk har sentral betydning. Den er ikke bare et lærepunkt for mange, men, og det sies direkte i dette dokumentet, den står i et avgjørende forhold til alle trossannheter. Det er jo en måte å formulere seg på som lutheranere gjerne slutte seg til. Etter min oppfatning er det ikke grunn til å reise noen vesentlige innvendinger, i hvert fall ikke fra luthersk side, mot det som sies i disse to første delene av felleserklæringen. Det som her sies, er ganske annerledes orientert enn det som sies på Trientkonsilet om rettferdiggjørelseslæren. En tar ikke uttrykkelig avstand fra det. Trientkonsilet altså, tar ikke eksplisitt avstand fra det som sies på Trientkonsilet, men på Trientkonsilet så tok en der ble tanken om rettferdiggjørelsen ved tro uttrykkelig fordømt, og en tok uttrykkelig avstand fra tanken om at tillit til Guds rettferdighet er et sentralt element i rettferdiggjørelseslæren. Og slik tenkes det ikke i felleserklæringen. Altså her formulerer en seg
om rettferdiggjørelseslæren på en må vel kunne ha lov å si mye mer luthersk måte enn det konsiliet Trient gjør. Når en så går videre til den neste delen i dokumentet, så blir en imidlertid kanskje litt mer i stuss på hele prosjektet. For her ser en fort at en bruker samme metode som en gjorde i Kirken Nådens Samfunn, altså det luthersk-metodistiske dialogdokumentet, og en lister opp uenigheter og ulikheter uten at en egentlig drøfter hva som det betyr, utover å si at hos lutheranere er det en tendens til å si det på den måten, men hos de romersk-katolske er det en tendens til å si det på den måten. Og så lar en det egentlig stå åpent hva dette egentlig betyr, utover at en har en viss forventning om at dette skal være mulig å holde sammen på en eller annen måte. Derfor så vil en fra romersk-katolsk side fremdeles si, og dette står i dokumentet, at mennesket medvirker til å forberede og motta rettferdiggjørelsen ved å si ja til Guds rettferdiggjørende gjerning. Altså å forstå dette som åndens verk i mennesket er ikke uten videre formulert på en slik måte som en vil gjøre det med et luthersk utgangspunkt. Den tradisjonelle romersk-katolske lære om at menneskets grunnsyn utslettes i dåpen, slik at det hos den døpte egentlig bare er gjerningssynder med viljens tilslutning, den er fastholdt i dette dokumentet. Gode gjerninger bidrar til vekst i nåden, står det. Og tanken om samtidig rettferdig og synder er noe som lutheranere er alene om. Så en blir jo egentlig litt i stuss, og kanskje også litt frustrert ved lesingen av denne delen av dokumentet. Fordi altså, her har en liksom startet ut litt høyt og sagt at nå foreligger det enighet, og vi kan framstille bibeltekster sammen, og vi er enige om rettferdiggjørelseslærens sentrale betydning. Men så når en skal da gå inn på de tradisjonelle kontroversielle spørsmål, så ser en at til tross for en mye mer bibelsk og luthersk måte å formulere rettferdiggjørelseslæren på fra romersk-katolsk side enn det en har på 1500-tallet, det er utvilsomt. Helt utvilsomt er til min oppfatning at vi har kommet nærmere hverandre. Så vil denne delen av dokumentet fremdeles bekrefte at den tradisjonelle uenighet består på mange punkter. Og dette gjør egentlig ikke dokumentets forfattere noe seriøst forsøk på å bearbeide. De gjør det samme som en gjorde i dette luthersk-metodistiske dialogdokumentet. En liste opp tradisjonelle ulike formuleringer og tilnærmingsmåter, og så lar en det egentlig bare stå slik. Og er da tilsynelatende åpen for at dette kan fortolkes på litt ulike måter. Men så kommer vi til det ved dette dokumentet, der det etter min oppfatning går helt galt. Og det er når en skal begynne å trekke kirkelige konsekvenser av den enighet som en jo da tross alt mener å ha påvist. For da faller en tilbake på det som var utgangspunktet for dette prosjektet fra starten av, nemlig de såkalte gjensidige fordømmelser
mellom lutheranere og romersk-katolske på reformasjonstiden. Problemet er at de gjensidige fordømmelsene ikke finnes. Det er en helt anakronistisk tilnærming til reformasjonshistorien, fordi den forutsetter at reformasjonshistorien fra starten av består av ulike konfesjoner som har dogmatisk avvikende standpunkt i forhold til hverandre. Men det er jo helt uhistorisk. Det var jo ikke slik det foregikk. Reformasjonen foregikk ved at den fikk en luthersk reformbevegelse som var kritisk til noen teologiske nyheter som hadde utviklet seg i kirken i senere tid, og ville forsøke å føre kirken tilbake til den opprinnelige fundament. Men denne reformbevegelsen var seg bevisst at den skulle være katolsk, og i dens viktigste læredokument, nemlig Confessio Augustana, så gjør den veldig energiske forsøk på å framstille sin egen katolisitet. I første delen av dogmatiske hoveddelen av Confessio Augustana så fordømmes ikke noe annet enn det den romersk-katolske kirke også har fordømt. Så de gjensidige fordømmelsene fins ikke. Det fins en reformbevegelse som ble sparket ut av en kirke som oppfattet seg selv som katolsk, men som sparket ut en reformbevegelse som med historisk sett kanskje vel så stor rett oppfattet seg selv som katolsk. Dette er felleserklæringens forfattere vel klar over. De viser til at forholder vi oss til de sentrale lutherske dette står eksplisitt i en fotnote i felleserklæringen. At holder en seg til de sentrale lutherske bekjennelsesskrifter, så finnes det ikke dekning for påstanden om gjensidige fordømmelser. Så her må en altså si at felleserklæringen lider av en alvorlig metodisk svakhet. Den tar utgangspunkt i en problemstilling som dens forfattere vet ikke fins, uten at de av den grunn lar seg forvirre av fakta. Målsettingen med felleserklæringen er altså å løse et problem som ikke fins, og i stedet så velger en å forholde seg til en anakronistisk forståelse av reformasjonens kirkesplittelse som selvstendige kirkeavdelingers gjensidige fordømmelse av hverandre. Sånn var det ikke. Kirkesplittelsen oppsto ved at den romersk-katolske kirke, dens hierarki, kirkeledelse avviste den lutherske katolske fornyelsesbevegelse. En prøver å løse et problem en er klar over ikke finnes. Og det er neppe noen vinning for den økumeniske dialog. Det var nettopp påpekningen av dette problemet fra luthersk side og en rekke framtredende lutherske teologiprofessorer, både i Tyskland, Skandinavia og vel også i USA, som undertegnet en ganske skarp protest mot felleserklæringen i sin første fase, som gjorde at dette dokumentet ble utsatt, og vel også førte til at denne fotnoten ble tatt inn, uten at det laget så veldige endringer i det endelige resultat. Da er det vel kanskje ikke så rart at vi må konkludere med at felleserklæringen egentlig ikke har satt så dype spor etter seg, verken i den lutherske og i hvert fall ikke i den romersk-katolske kirke. Det lar seg vel ikke påvise så store spor av det som sies om rettferdiggjørelseslærens positive betydning, sentral betydning i den romersk-katolske kirke etter det. For eksempel så består jo avlatslæren uendret, og den er neppe kompatibel med det som sies om felles utsagn om rettferdiggjørelsen i felleserklæringen. Det ble den faktisk betraktet som litt liturgisk umusikalsk da paven like etter undertegningen av felleserklæringen kunngjorde en jubelavlat i anledning det kirkelige jubileumsår 2000. Og
Det er heller ikke mulig, så langt jeg kan se, og dette har jeg prøvd å sjekke opp litt, om det skulle være noen innflytelse fra felleserklæringen. Den romersk-katolske katekisme, den framstiller nok frelsestilegnelsen på en måte som ut fra lutherske premisser må kunne betraktes som semipelagiansk. Så fikk vi noen år etter felleserklæringen det økumeniske dokumentet fra konflikt til fellesskap. Det var et felles dialogdokument som en utarbeidet som et ledd i forberedelsen til reformasjonsjubileet i 2017. Og det er på mange måter et interessant dokument. Målsettingen for dette dokumentet er å legge fram en felles og positiv forståelse av reformasjonen. Og det lykkes en med. Her befinner en seg oseaner fra Tridentinerkonsilets fordømmelse av det lutherske. Og en tar også opp sentrale elementer i Luthers virke, og gir etter min oppfatning en ganske god framstilling av Luthers reformatoriske virke. Og Trientkonsilets fordømmelser de kan en ikke helt gå forbi i et dokument som tross alt skal behandle reformasjonstiden, men de pakkes inn i økumenisk bomull. Men når en kommer til utfoldelsen av læremessig innhold i dette dokumentet, så faller en tilbake, må vi vel kunne si, i det som står i felleserklæringen og rettferdiggjørelseslæren, og gjentar for så vidt hovedpoenget i det som der sies om gjensidige fordømmelser. Så vi har positive ansatser, og vi har uhistorisk skjønnmaling av dialogen. Og ikke mitt poeng her å framstille at slik at lutheranerne på 1500-tallet var ufeilbarlige. Men interessant nok så har jo konfessor Augustana i sitt forord en henvisning til at en gjennom den økumeniske dialog skal forsøke på så godt en kan, gjennom åpen og ærlig samtale, å rette opp de feiltagelser som er blitt begått på begge sider. Og de fins nok. Det tror jeg nok. Etter min oppfatning så befinner en seg i store deler av den luthersk-romersk-katolske dialog seg fremdeles i en uhistorisk og dårlig begrunnet forståelse av reformasjonstiden. Og det er en alvorlig hemsko for dialogen, etter min oppfatning. Da har jeg snart sagt så mye som jeg hadde tenkt å si, for jeg er interessert i å høre hva respondenten og andre vil si. Men bare et siste slide, som er min oppsummering av dette. Jeg tror det er godt at dialogen fins. Og akkurat det faktum, det skal vi ikke tillegge liten betydning. Altså, vi er kommet forbi den lange historie der forholdet mellom konfesjonene stort sett bestod i at vi satt og skjøt beskyldninger mot hverandre, og det tror jeg er fint. Vi har utvilsomt mye å lære av hverandre over kirkegrensene. Vi kan lære av hverandre, og ikke bare i bibelfag, men også i systematisk teologi, så leser vi hverandres bidrag med interesse. Og jeg har lært mye av romersk-katolske teologer. Slik at den dialogens ånd som andre Vatikankonsil og den generelle økumeniske åpning gjennom det 20. århundre har medført, den har ført mye godt med seg. Det er også gjort reelle framskritt i dialogen. Vi har av og til i de som er mest kritisk til den økumeniske dialog, en tendens til å framstille dette slik at her skjer det ingenting. Det er bare møter av lærde menn og kvinner som kommer og repeterer ting som de Og så skjer det ingenting. Men det er ikke riktig. Det er gjort reelle framskritt. For eksempel avvisningen av det vi kaller for tulip-kalvinisme. Altså, jeg trenger ikke gå gjennom hele tulip her nå, men poenget er, L-en står for limited atonement, altså at forsoningen på korset bare gjelder de utvalgte. Og P-en står for perseverance of the saints, som betyr altså at den som
en gang jeg har vært en reelt troende, aldri kan falle fra. På disse punktene så må en si at Leuenberg-konkordien har tatt et tydelig skritt i retning av en luthersk oppfatning av disse tingene. Det tror jeg det må være rett å si. Og det må også være rett å si at både felleserklæringen og den generelle større åpenhet og gjensidige tillit vi nå har mellom lutheranere og romersk-katolske, den innebærer i realiteten en avvisning av Trientkonsiliets ensidige fordømmelse av den lutherske rettferdiggjørelseslære. Men så hemmes dialogen ofte av det vi kan kalle for en overdreven velvilje, som har en tendens til å sette ulike standpunkt uformidlet ved siden av hverandre, uten tilstrekkelig og energisk å spørre hva betyr dette egentlig? Så mitt håp for dialogen og mitt, hva skal vi si, forventning til at skal dialogen virkelig kunne komme videre, så må alle kirker ville være villige til å ta opp sine egne lik i lasten. Og virkelig tilegne seg den holdning til økumenisk dialog som vi har i fortalen til Confessio Augustana, der en uttrykker en forhåpentligvis ekte vilje til å samtale om det på begge sider som er blitt oppfattet galt. Ja, da gir vi ordet videre til Eirik Stenhoff. Jeg lurer på om du skal si bitte lite grann om deg sjøl først, ja, fordi at jeg vil tro ikke alle kjenner deg, selv om vi har sett navnet ditt mye i media i det siste. Vi var i hvert fall veldig takknemlige for at du var villig til å stille opp i denne sammenhengen. Det kan jeg gjøre, jeg kan begynne. Takk for invitasjonen. Og jeg tror jeg har vært i dagen litt i det siste. Det er liksom, det er mest fordi Vårt Land ikke ringer. Men også fordi dagen er en god avis med gode stemmer. Og jeg tror at jeg i forbindelse med reformasjonsjubileet, men 31. oktober, så ble jeg sitert på at jeg går med sørgebånd i dag. Men det sto også, som sant var, at jeg sa det med glimt i øyet da. Og jeg viste også til at jeg har jobbet økumenisk de siste årene, i forbindelse med spørsmål knyttet til, skal jeg si, teologisk antropologi, som ikke er helt uten berøring med kveldens grunnspørsmål, sant? Men jeg har jo virkelig opplevet det arbeidsfellesskapet jeg har hatt med noen av dere i FBB-sammenheng og andre lutherske og andre protestantiske sammenhenger, har vært veldig fruktbart i så henseende. Så det er et utgangspunkt for meg til å komme hit også, at jeg faktisk her føler at vi har noen felles tema vi kan enes om. Og så er det på en måte kanskje dette som ligger under overflaten og ulmer lite grann. Det kan være. Så det er en interessant utfordring, og jeg må jo bekjenne også med en gang at dette temaet på ingen måte er mitt ekspertområde, og i utgangspunktet ikke heller mitt interessefelt. Det er ikke dette jeg har jobbet med. Jeg innser at jeg ikke har introdusert meg skikkelig, så jeg har studert teologi ved MF, og så har jeg vært et par år i USA ved et katolsk lærested. Så en grunn til at jeg ikke har vært så opptatt av liksom dette temaet, er jo fordi jeg ikke anser de gamle stridsspørsmålene som relevante. Og som jeg skal komme tilbake til, så har jeg som ikke-lutheraner heller ikke måttet forholde meg til hva Luther eller andre reformatorer i dette spørsmålet har ment. Så om ikke annet så ga invitasjonen meg en anledning til en gjenvisitt av gammelt pensumstoff, både fra det lutherske og det katolske lærestedet jeg nevnte. Så jeg er egentlig enig i den grunnleggende kritikken som er kommet frem, og som legges til grunn i Joint Declaration, paragraf 18. Ikke sant? Så hvordan vi forstår og formulerer rettferdiggjørelseslæren, er potensielt av avgjørende betydning for nær sagt alle aspekter ved teologien og kirkeforståelsen. Men jeg sier potensielt, fordi jeg er jo, i likhet med Knut, ikke så sikker på hvor sterk bevisstheten er blant teologer i dag. Langt mindre legfolk, også i liksom, lutherske sammenhenger, om disse problemstillingene.
Og denne dialogen så er jo også i så måte et kjærkomment unntak til en tendens, og det er en tendens som også eksisterer i JD, Joint Declaration. En tendens til å harmonisere og kanskje undervurdere reelle teologiske forskjeller like under overflaten. Kanskje uten at man engang har forstått eller forsøkt å forstå dem. Når det er sagt, så mener jeg jo teologisk og prinsipielt at det er vanskelig å opprettholde en forståelse av Guds nåde og rettferdiggjørelse som er helt uten et, hva skal jeg si, prosessuelt, synergistisk, alle disse fancy fremmedordene, alle de aspekter som ofte sies å kjennetegne en katolsk forståelse av det samme. Sant? Og så for meg er dette teologiske standpunktet et viktig utgangspunkt også for en økumenisk dialog om slike spørsmål på en litt sånn substansiell måte, fordi det betyr at dialogen også må dreie seg om å avklare begreper, og jeg opplever Knuts innlegg som en invitasjon til en sånn felles begrepsavklaring, hvis jeg ikke har misforstått. For snakker vi egentlig om det samme når vi snakker om rettferdiggjørelsen? Det er et viktig spørsmål her. Og jeg må også si helt til å begynne med at jeg aldri har vært lutheraner, jeg har nevnt det, men jeg har heller ikke alltid vært katolikk. Jeg ble døpt som ungdom inn i den katolske kirke. Og på denne måten nærmer jeg meg tematikken som en utenforstående, eller kanskje en fremmed. Jeg har aldri tatt et oppgjør med luthersk eller annen protestantisk kirke og teologi, og dermed heller ikke med nådeteologien. Men så har jeg heller aldri kanskje forstått den, eller måttet forholde meg til den innenfra. Så den katolske kirkes kristendomsforståelse er alt jeg kjenner, og jeg vet ikke helt om det i denne sammenheng er en fordel eller en begrensning. Kanskje er det noe av begge deler. Men det betyr i alle fall at jeg har tolket alltid min egen konversjon til kristen tro ut fra denne teologiens forutsetninger. Og det innebærer blant annet et bestemt syn på forholdet mellom Guds nåde og menneskets frihet. I det tilfellet min egen frihet, så ikke bare liksom et hypotetisk menneske. Og av samme grunner er det vanskelig for meg å forstå den lutherske teologien på noen av disse områdene, selv om jeg forsøker. Så først vil jeg si bare bitte litt om felleserklæringen, og så sier jeg noe mer om hvordan rettferdiggjørelsen forstås på katolsk teologi. Først i teori, og så bitte litt i praksis til slutt. Og så Joint Declaration. Jeg er enig i at felleserklæringen om rettferdiggjørelsen fra 1999, 31. oktober, på noen måter har en begrenset verdi. Det er mange viktige begreper i dokumentet som ikke spesifiseres ytterligere, formodentlig i denne dialogiske formens interesse. Og fremfor alt i den fjerde, er det ikke den fjerde delen som er ment å være, som blir denne sidestillingen av ulike posisjoner. Men her står jo, fra mitt perspektiv, så står jo forfatterne bak Joint Declaration også i en vrien teologisk spagat. For det er vanskelig å sette til side Trientkonsilet, også dets fordømmelser, uten at det går på bekostning av en klar fremstilling av katolsk tro. Så sagt med andre ord, Trientkonsilets grunnleggende forståelse av rettferdiggjørelsen og dens avgrensning mot avvikende forståelser er fortsatt gjeldende katolsk tro. Det er ikke blitt erstattet, heller ikke av Joint Declaration. Og dette er jo også en hovedgrunn til at det er skjedd, som Knut påpeker, at Joint Declaration ikke har noe synlig nedslag i katolske læreskriv etter 1999. Men det er også fra mitt perspektiv vanskelig å se hvorfor eller hvordan det skulle hatt det. Og når det gjelder katekismen, er for eksempel den forfattet mange år før Joint Declaration og ble endelig publisert i 1992. Så utgangspunktet for en økumenisk dialog om rettferdiggjørelsen er etter min mening hvordan man forstår begrepene som ble benyttet i reformasjonstiden, og hvordan de samme kan forstås i dag. En slags åndelig forløper til den stilen vi finner i Joint Declaration er teologen Hans Küng. Han avsluttet sin bok om rettferdiggjørelsen fra 1957 med følgende ord, og jeg siterer: «Det finnes en fundamental enighet mellom katolsk og protestantisk teologi nettopp i rettferdiggjørelsesteologien, som var reformasjonens utgangspunkt. På tross av alle vanskelighetene har vi ikke etter disse 400 årene kommet nærmere til en konsensus, og dette på en teologisk avgjørende måte.» Sitat slutt. Så
King argumenterer i boken for at den protestantiske polemikken mot Trientkonsilet, og han tar utgangspunkt i Karl Barth, da, det er basert på en misforståelse av grunnleggende begreper. Og King skriver, sitat, protestanter snakker om at mennesker blir erklært rettferdig, katolikker om at mennesker blir gjort rettferdig. Men protestanter snakker også om en erklæring som gjør rettferdig, og katolikker om at man gjøres rettferdig og dermed blir erklært rettferdig. Sånn, så det er på en måte et slags sitat slutt. Det er på en måte et sirkel, det er sirkulært, og det er egentlig to sider av samme sak. Og King avslutter med å spørre, er det ikke på tide å slutte å krangle om innbilte forskjeller? Og det er selvfølgelig et relevant spørsmål i lys av Joint Declaration nå for oss her i kveld. Er det bare innbilte forskjeller vi snakker om? Er en av de teologiske og læremessige hovedårsaker til kirkesplittelsen i Vesten egentlig bare en gedigen misforståelse? Og jeg fornemmer noe av denne grunnholdningen enkelte steder i Joint Declaration. Samtidig så tror jeg dokumentet fremstår som så utilfredsstillende, nettopp fordi det også ligger noen klare føringer der, ikke minst fra et katolsk perspektiv, og det skyldes jo til dels den litt kompliserte tilblivelsesprosessen til dokumentet, med innvendinger, formelle innvendinger fra Roma. Så jeg tror kort sagt at King går for langt i å harmonisere de to teologiske posisjonene. Det blir for enkelt å si at det protestantiske, som i seg selv er et diffust begrep, og det er mange teologiske avskygninger som man prøver å dekke over her, og det katolske synet egentlig bunner i et og det samme. Og så med meg tilføye at i Kings teologi så finnes det generelt en tendens til harmonisering, til og med universalisme, og King var jo også i et famøst konfliktforhold til den romerske læremyndigheten, og han ble frakjent retten til å undervise i katolsk teologi av mange forskjellige grunner. Og som sagt så tror jeg at hvordan vi tenker om forholdet mellom Guds nåde og menneske, rettferdiggjørelse og så videre, det vil ha konsekvenser for andre aspekter ved teologien. Sant? Og jeg tror ikke det er tilfeldig at den samme King som formulerer dette på 50-tallet, også etter hvert blir svært kritisk til andre aspekter ved den katolske kirkens læreautoritet. Ikke minst embetssyn, aspekter ved etikken, fromhetslivet og så videre. Men vi kan la King ligge og se på det han sier. Og han hevder at protestanter sier at mennesker blir erklært rettferdig, katolikker om at mennesker blir gjort rettferdig. Og dermed peker han jo på å skille mellom det forensiske eller det deklaratoriske synet og rettferdiggjørelsen i en luthersk og kalvinsk tradisjon, og det mer ontologiske og sakramentale synet i katolsk tradisjon. Og dette er etter mitt skjønn fortsatt et relevant sted å begynne. Den katolske kirkes katekisme av 1992 definerer rettferdiggjørelsen som den hellige ånds virksomhet i mennesket. Ved dåpen dør og gjenoppstår vi med Kristus til nytt liv. Det gamle mennesket blir derved ontologisk forandret. I paragraf 1990 heter det, jeg siterer, rettferdiggjørelsen løsriver mennesket fra synden som står i motsetning til Guds kjærlighet, og renser dets hjerte for den. Rettferdiggjørelse følger Guds miskunn som er først ute og tilbyr tilgivelse. Dette er en dårlig oversettelse, innser jeg nå, og det er ikke min oversettelse, for dette er den norske, offisielle norske oversettelsen som ikke er god, alltid. Den latinske er mest presis. Den forsoner mennesket med Gud, den setter fri fra trellekår under synden og helbreder. Ok, så det er en klønete syntaks. Men den, jeg skal gjenta litt av det, og så må jeg bare påpeke at dette er Trientkonsilets grunnforståelse i litt annen språktrakt. Rettferdiggjørelsen følger Guds miskunn. Gud er først ute og tilbyr tilgivelse, heter det i den litt rare norske oversettelsen. Forsoner mennesket med Gud, setter fri fra trellekår under synden. Jeg ville, siden trient på en måte ofte snakkes om, men ikke siteres, og ikke uten grunn, så vil jeg gjerne bare sitere den relevant passus fra trient, sjette sesjon om rettferdiggjørelsen, kapittel 4, og jeg gjør det på engelsk, bedre oversettelse da. Og der defineres rettferdiggjørelsen av synderen som a translation from that state in which man is born a child of the first Adam
to the state of grace and of the adoption of the sons of God through the second Adam, Jesus Christ our Savior. Så adopsjonsperspektivet, innlemmelsen i denne Guds nye familie gjennom Kristi gjerning for oss, er veldig sentralt her, og den ontologiske forandring som dette avstedkommer. Ved rettferdiggjørelsen mottar vi samtidig Kristi egen rettferdighet, og jeg nevner også et annet sånt mye misforstått og et kontroversielt begrep, nemlig det med fortjeneste, meritum. Katekismen av 92 understreker at det overfor Gud ikke finnes noen menneskelig fortjeneste i egentlig forstand. Så når man snakker om fortjeneste i katolsk tro, er det altså ikke fordi jeg fortjener det, som det heter i kosmetikkreklamen, men fordi Kristus ved sitt sonoffer på Golgata har forsonet oss med Gud. Det er Kristi fortjeneste som vi deltar i, så partisipasjon er jo helt vesentlig her. Alle disse metafysiske begrepene blir veldig viktige og operative i nådeteologien. Og derfor heter det videre i katekismen, citat, «Menneskets fortjeneste overfor Gud i kristendivet kommer av at Gud fritt ordnet det slik at mennesket skulle ha del i hans nådeverk. Guds faderlige gjerning begynner først ved at han tilskynder. Dernest handler mennesket fritt ved å samarbeide. Slik at fortjeneste for gode gjerninger først må tilskrives Guds nåde, deretter den troende. De tre teologiske dydene, tro, håp og kjærlighet, er dyder som inngytes i oss. Og det tror jeg er et veldig viktig, dette er et perspektiv som jeg må si drøftes altfor lite i teologien generelt, ikke sant? I katolsk sammenheng er det ofte overlatt til liksom moralteologien. Men dette er veldig viktig også egentlig i lys av rettferdiggjørelsesdebatten, kan vi si, på 1500-tallet. At disse dydene, også troen, er faktisk inngytte teologiske dyder. Og det ligger selvfølgelig i Luthers, hva skal vi si, reformerte teologi her, et oppgjør med et skolastisk syn på disse tingene. Så troen i et skolastisk eller et katolsk perspektiv, jeg skal ikke uten videre identifisere de to, men troen er ikke rent fidusial. Det er ikke bare tillit til at Gud har frelst meg, men det er uløselig knyttet til håpet og kjærligheten som er virksomme i meg som en kristen gjennom den hellige ånd. Troen, håpet og kjærligheten er altså virksomme i mitt liv som den hellige ånds nådegaver. Jeg vil sitere her en tale holdt i 2008 av pave Benedikt den 16., hvor han sa noe interessant som for meg er et viktig apropos her. Luthers formulering om troen alene, sier han, er riktig så fremt den ikke settes i motsetning til tro i kjærlighet. Og det var noe som han var veldig opptatt av i sin teologi. Og indirekte viser han her til det skolastiske begrepet fides caritate formata, tro formet av kjærlighet. Og Luther identifiserte det begrepet som i hvert fall en åpning mot gjerningsrettferdighet, sant? Og Benedikt fortsetter, sitat, tro, det er å se på Kristus og gi seg selv til ham og å forenes med ham. Og Kristi liv er kjærlighet. Derfor er det å tro det samme som å omdannes til Kristus og å tre inn i hans kjærlighet. Sitat slutt. Så det jeg har sagt så langt viser at i denne katolske teologien så er jo Gud alltid først vis-à-vis mennesket, i relasjonen til mennesket. Det er ene og alene Gud som frelser og tar det frelsende initiativ, men mennesket må likevel arbeide med frykt og bevegelse på sin frelse. Og så hvordan skal det forholdet dermed forstås? Jeg tror at det er ikke dommeren som erklærer rettferdig, men Faderen som inngår i en relasjon til oss, som er det beste og det bærende bildet for å forstå katolsk nådeteologi. Fordi når vi innlemmes i fellesskapet av de troende gjennom dåpen, så blir vi en del av Guds familie i en ontologisk og sakramental og derfor reell forstand. Og det er noe mye mer enn en metafor. Og også her er det, ja, også, altså, som sagt, Tridentinerkonsilets
I det fjerde kapittelet jeg siterte, «A translation from that state in which man is born a child of the first Adam to the state of grace and of the adoption of the sons of God through the second Adam.» Dette relasjonelle, hva skal vi si, familieperspektivet er veldig viktig. I moderne katolsk teologi har man ofte vendt tilbake til den paradoksale relasjonen mellom mennesket i naturens iboende åpenhet for Gud og den absolutte nødvendigheten av Guds nåde for å bli frelst, i lys av en hva skal vi si, intern skolastisk og tomistisk debatt som ikke er uten betydning for den økumeniske samtalen om det samme. Augustins urolige hjerte som ikke finner hvile før i det evige livet med Gud er jo et annet godt bilde på paradokset her. Vi er skapt for Gud, men likevel helt ute av stand til å finne ham og frelses uten hans initiativ. Og et annet sted i denne traktatet om ånden og bokstaven, er det. Der skriver Augustin følgende om forholdet mellom Gud som giver og menneske som mottager. Og jeg siterer en setning. Alt hva mennesket besitter og mottar, får det fra Gud. Og likevel er det å besitte og motta noe som hører til den som besitter og mottar. Så jeg synes at det er et veldig, ikke sant? Det er et veldig slående, jeg synes det er et veldig slående sitat. Så det Gud gir meg er fullt og helt hans initiativ, men det er like på, i en forstand også fullt og helt mitt. Det er jeg som mottar det. Og jeg er sånn sett en aktiv mottaker av Guds gaver, ikke bare en passiv mottaker av en erklæring, for eksempel. Og det kristne livet er følgelig et liv som i selve sin struktur er ment å fordype denne opprinnelige gaven som jeg har mottatt. Og det har en moralsk implikasjon, uten at det er gjerningene som frelser oss. Og derfor tror jeg dette er noe mer og noe annet enn Confessio Augustana spør. Så troen ikke bare bør, men må bære gode frukter i form av gjerninger, ikke fordi vi skal frelse oss selv, men fordi vi må samarbeide med Guds frelsende nåde. Et menneske, for eksempel, som begår onde handlinger, dødssynder, avskjærer seg objektivt fra frelsen hvis det ikke angrer og gjør bot. Og her er vi inne i den sakramentale livets dynamikk i det katolske kristenlivet. Det mennesket som jevnlig mottar sakramentene, nattverdens og botens sakramenter, har et levende bønneliv, gjør barmhjertighetshandlinger for sin neste og så videre, oppfyller det kristne kallet til hellighet. Verk fullkomne, slik som deres himmelske far er fullkommen, sier Jesus, og det må faktisk bety noe. Dette er også en viktig grunn til at den katolske nådeteologien ikke kan kalles for semipelagiansk. Så semipelagianismen ble fordømt ved konsiliet i Orange i 529, og igjen ved Trientkonsiliet. Og semipelagianismen avviser at mennesket trenger den såkalte, det som du nevnte, forekommende nåde, eller forutgående nåde, gratia preveniens, som disponerer mennesket for tro. Initiativet til tro kan derfor komme fra menneskets egen frihet. Det er avvist som en heresi. I den tredje kanon, det fordømmelsen fra Trient, så heter det følgende, og jeg omskriver fordømmelsen til en positiv erklæring, og det er forhåpentlig i tråd med dialogens ånd her. Så jeg trenger ikke å formulere det negativt. Så jeg siterer, uten den forekommende inspirasjonen fra den hellige ånd, og uten hans hjelp, kan mennesket ikke tro, håpe, elske eller gjøre bot slik det bør, slik at den rettferdiggjørelsens nåde kan skjenkes ham. Vi kan ikke gjøre noe uten Gud. Og i katekismen heter det noe tilsvarende i paragraf 2001. Menneskets forberedelse på å ta imot nåden er allerede et verk av nåden. Den er nødvendig for å få oss til å samarbeide i rettferdiggjørelsen ved tro og støtte oss i dette. Og for at vi skal helliggjøres ved kjærligheten. Og dette er bare for å si at rettferdiggjørelse og helliggjørelse er to sider av samme sak. Det er ikke en, altså, de er ikke uten distinksjon seg imellom. Men de er likevel to sider av samme sak i denne nådeteologien og i det kristne livet. Så bare helt til slutt, jeg har snakket nok allerede, jeg har bare bitte litt igjen. Jeg vil si bare noe om hvordan denne rettferdiggjørelsesteologien fungerer i praksis, ikke sant? For jeg innser at man kan betrakte katolsk fromhetsliv utenfra og tenke at det hele er semipelagiansk eller lignende.
Men jeg vil hevde med stor styrke at gjerningsrettferdighet er simpelthen ikke en del av katolikkers liv og tenkning. Jeg vet ikke hvor mye folk går rundt og tenker på gjerningsrettferdighet og de tingene vi snakker om her, men dere skjønner hva jeg mener. Så la meg gi bare ett eksempel på dette utover de offisielle læredokumentene og de teologiske bidrag som understøtter dem, nemlig helgenene. Så det er lett å tenke på helgendyrkelsen i den katolske kirke, som jo er et av liksom de eminente uttrykkene for et bestemt syn på rettferdiggjørelsen, blant andre reformatoriske stridsspørsmål. Men jeg betrakter kirkens helgener som tvert imot en påminnelse om Guds virksomme nåde i vanlige og usedvanlige menneskers liv. Og et livseksempel av relevans for kveldens tema er Thérèse Lisieux, som levde på slutten av 1800-tallet. Hennes kontekst var en fransk klosterspiritualitet preget av jansenisme. Og det var en type rigorisme som la stor vekt på selvmortifikasjon, gjorde et stort nummer ut av trivielle moralske gjerninger, med henblikk på å bli frelst. Sant? Det var det miljøet hun kom inn i og beskriver så levende i sin selvbiografi. Thérèse Lisieux døde av tuberkulose etter en voldsom sykdomsperiode, bare 24 år gammel, i 1897. Og mot slutten av sykeleiet så uttalte hun disse berømte ord: alt er nåde. Alt er nåde. Og det hun mener med det, innebærer nettopp en total hengivelse til Guds forsyn, til Guds initiativ i menneskelivet, hans suverenitet. Og når man kan si det på dødsleiet, er det vitterlig også en menneskelig erklæring om tillit til Guds frelsende nåde, som Luther formodentlig kunne kjent seg igjen i. Men jeg tror ikke at Thereses utsagn om at alt er nåde, er nødvendigvis er det samme som å si at det er troen alene som rettferdiggjør. Therese er kjent for sin lille vei. Den lille veien, en spiritualitet utviklet på det premiss at mennesket er et Guds barn, som stadig trenger til Guds nåde. Og Jesus sier, uten at dere omvender dere og blir som barn, kommer dere slett ikke inn i himlenes rike. Og det er en rik setning. Vi skal ikke bare være barn, men vi skal bli som barn. Og det peker på noe av det paradokset som jeg har pekt på tidligere, tror jeg. Og det innebærer noe langt mer enn en pen metafor, det peker på selve substansen i det kristne troslivet. Å være et barn, ja, det er noe vi er i kraft av dåpen og troen. Den gir oss tillit til å si Abba, far, men å bli som barn, det er nettopp det å vokse og stadig fordypes i dette barnekåret. Og det innebærer en slags nådens dynamikk. Det må innebære at vi faktisk samarbeider med Guds nåde. Det er det kristne livet handler om, og det er en prosess som varer livet ut. Og jeg tror at Thereses spiritualitet illustrerer på en måte kjernen i den katolske nådeteologien, som både kan si at alt er Guds nåde, men vi må for all del også samarbeide med den. Og det er fristende å, jeg hadde noe mer å si der, men jeg tror at det blir litt avsporende. Men det var et forsøk på et svar ut fra et katolsk teologisk perspektiv, som jeg håper var relevant og interessant. Og så ser jeg frem til samtalen. Takk. Ja, hjertelig takk også til deg for en grundig respons. Jeg tror kanskje Knut skal få første ordet, hvis du vil respondere på responsen igjen, Knut. Vil du det? Ja, takk, Erik, for en interessant respons. Altså, og den bekrefter for så vidt et inntrykk som man også kan få fra andre kilder. Nemlig at dialogen mellom katolikker og lutheranere ofte hemmes av at en på romersk-katolsk side enten ikke kan eller vil forstå hva Luther prøvde å si. Det tror jeg er et helt reelt problem. Fordi det er mye av det du sier som gir mye gjenkjennelse hos meg, og som jeg tror hadde vært utgangspunkt for en som kunne ha vært ut, eller kan være utgangspunkt for en konstruktiv og fruktbar dialog. Luther mener jo også at vår frelse består i delaktighet i Kristus. Partisipasjonstanken er helt sentral.
Den har reelle konsekvenser i mennesket. Luther skiller mellom Kristus som nåde og Kristus som gave. Og Kristus som gave er den Kristus som bor ved troen i hjertet, og har reelle konsekvenser i det troendes liv. Luther har ingen tilbakeholdenhet med å snakke om cooperatio, samvirke mellom Gud og menneske. Det må da defineres på en slik måte at meritumtanken er ute av bildet, men cooperatio-begrepet er helt sentralt for Luther. En kritikk av CA 6 sin bør er jeg helt enig i. Det er en uheldig formulering. Det har mine studenter fått høre av meg i mange år. Og det kan gjerne parallellføres til Luthers innledning til Romerbrevet, som er en helt annen organisk forståelse av troens altså at Kristus ved troen bor i mennesket og har reelle konsekvenser. For øvrig så er det ikke luthersk oppfatning, som du sier, at troen som frelse. Det er ikke troen som frelse, det er Kristus som frelser ved troen. Det er faktisk en reell forskjell. Det er interessant du kommenterer konsilet i oransje. Altså fra 529. Hadde konsilet i oransje vært en sentral del av den tidlige reformasjonsdebatten, så hadde det vært helt umulig å fordømme Luther i 521 slik som det skjedde. Det konsilsvedtaket lå utenfor horisonten den gang. Og det hadde vært en vesentlig vinning for diskusjonen om det hadde vært til stede. Nå skal jeg stoppe, for her er det andre skal også komme til orde. Men altså, jeg kjøper nok ikke alt du sier, og jeg tror det er ulikheter i tilnærmingen. Men jeg tror den ulikheten befinner seg på et slikt nivå at det er mulig å få, skal vi si, det er mulig å føre en dialog her som kan skape større gjensidig forståelse. Men den blokkeres i utgangspunktet av Tridentinerkonsilets fordømmelser. Og det tror jeg en må se for at denne dialogen skal komme videre, fordi fordømmelsene dreier seg om en karikatur. Og jeg sier ikke at din fremstilling er en karikatur. Tvert imot så syns jeg du fremstiller dette her på en måte som gir god mening. Men dialogen generelt hemmes av mye altså liten velvilje fra mange representative stemmer fra romersk-katolsk side for å virkelig forstå hva den lutherske reformasjonen dreier seg om. Den siste artikkelen jeg skrev om dette, jeg vet ikke om jeg har sendt den til deg, men det kunne jeg kanskje ha gjort også, men jeg vil ikke bebyrde deg med for mye forberedelse til dette her. Men den heter 'God does not work in us without us', og dens utgangspunkt er et forsøk på å gi et Altså tematisere dette, at en fra romersk-katolsk side har en tendens til ikke forstå hva reformasjonens anliggende egentlig er, og derfor ofte skyter på en karikatur. Men kan vi legge det vekk, så tror jeg, og ditt bidrag gir for så vidt tro på det, at her har vi faktisk grunnlag for å føre en reell dialog som man i fellesskap kan føre oss videre, uten at vi nødvendigvis trenger å bli helt enig. Men jeg tror at den metoden som brukes, både i felleserklæringen og den dialogen som jeg nevnte mot metodistene, metoden er i seg selv sperre for vekst i felles innsikt.